Niklas Olsen Hovland, du skårte det viktige 3-3-målet. Hva var det som skjedde på akkurat den skåringen? Det tok jo sin tid da, for vi fikk det 3-3-målet. Det var deilig. Det var jo Alice kom ned på høyrekanten da, så så jeg at muligheten var stor for innlegg. Det var to mann i boks, tror jeg. Så klarte jeg meg å få meg fri fra, fra han stopper nå, hvis det var, jeg tror i hvert fall var det. Så lå jeg perfekt på hodet. Dere lå under 3-0 allerede før kampen startet faktisk, sjokkerende nok. Hva var taktikken deres når dere fikk 3 imot på straffe? Egentlig bare gå 100% ut. Tålmodighet var viktig. Ikke bare pøse på bare fremover hele tiden, men holde ballen i laget og være tålmodige. Vente på at sjansen kom. Og de kom jo. Ja, for det tok jo, unnskyld at jeg har brytet deg der, men det tok jo ganske lang tid før dere fikk på det første målet. Ja, det gjorde det. Det var 3-1 til pause. Hadde dere tro på det når dere var begynt på andre gang? Vi gikk inn i garderoben i pausen, og troen var stor da, blant alle. Vi visste at vi skulle klare det. Håkon Oren, du tok en av de 4 straffene. Hvor fornøyd er du med det? Jo, det er alltid gøy å redde straffer. Det er liksom angrepsspillerne sin største sjanse gjennom fotballkampen hvis de får noen, så det er alltid gøy å redde straffer. Jo, men hvis du husker tilbake på de 4 straffene som du fikk imot der, hva for en av de vil du si at du hadde mest sjanse på som gikk inn? Den siste er jeg på. Den er litt irritert over å ikke ta. Det er litt synd. Da hadde vi hatt et enda bedre utgangspunkt før kampen. Øyvind Jakobsen, hovedtrener i Hjelbrot. Hva sier du nå etter historisk seier i Rogalandskøppen? Jeg er veldig glad for det. Vi visste det kom til å bli en tøff kamp. Det gjorde det. Vi var enige om å spiller ballen brett, den breie hall her, denne fantastiske Randaberg Arena. Men vi ble nok litt for tidlig utålmodige, og da ble det vanskelig. De forsvarte seg bra og var fysisk bra lag muskel. Ja, la oss snakke litt om muskel. Var det en verdig finale motstander, synes du? Ja, selvfølgelig. De er jo i finalen. De har slått ut det gode lag som Midtbygden, de har slått ut Hundvåg. Så klart det var verdikt. De fikk 4 straffer. Det var viktig at Håkon redde det ene der. Jeg tror jo personlig at det er verre å ligge under 4-0 enn å vinne 8-0, altså hente inn 4-0 enn å vinne 8-0. Så guttene skal ha honnør for at de sto på og aldri mistet helt hodet. Dere lå under 3-1 til pause, og det så ut som om muskel kunne vinne dette her. Hvor stor tro hadde du i midten av andre omgang? Da var det jo 3-2. Vi følte i pausen også at vi hadde kontroll. Det var viktig at vi hadde det ene målet til pause. Så hadde vi ganske god kontroll. Så måtte vi bare få bytta spissene våre litt ut, sånn at det kom sultne inn igjen. For det var en del som gikk seg fast. De tok ut Ali, heiv han inn igjen, og da ble det noen helt annen spiller, og det avgjorde mye for oss. Og så er det jo Jelsa da, som går rundt i 80 minutter uten å komme til en sjanse. Så får han sjansen han trenger, og da blir det mål. Gratulerer med seier. Jo, takk for det. Og første gang altså Brodd vinner på sin 99 år lange historie. Vi satser på at Rogalandscupen lever videre, sånn at vi også vinner den i vårt 100-årsjubileum. Herlig.